skuespillere raser over Oslo kommunes budsjett for Oslo Nye Teater. Hvis ikke flere penger blir bevilget, kan teatret være nødt til å stenge dørene til Norges eldste teaterscene i daglig bruk, Centralteatret. Her er skuespiller Per Christian Ellefsen. Det er en systematisk kalkvelding av et teater. Skuespiller Per Christian Ellefsen har lite til overs for rammene Oslo Nye Teater får å jobbe med av kommunen. Når teatret neste år må klare seg med 8 millioner kroner mindre i budsjett enn de 83 millionene de har søkt om, kan det bety kroken på døra for Norges eldste teaterscene, Centralteatret. Selv om Oslo Nye kanskje er byens mest kostnadseffektive teater. Oslo Nye Teater drives altså så økonomisk og så mye. De er mye mer effektive økonomisk sett enn norske og nasjonalteatret. Det føles jo også så meningsløst at man skal ramme på en måte den flinkeste gutten i klassen, eller jenta. Den flinkeste jenta i klassen pleier å bli kalt Katrine Telle, eller teatersjef ved Oslo Nye. Men nesten for å understreke Ellefsens poeng er hun instruktør når Kulturnytt besøker teatret. Jo, de skal komme inn, men det er veldig morsomt at du gjør de der brillebralle, ja. De siste årene har staben ved Oslo Nye Teater måttet tåle kraftige kutt for å klare kommunens budsjetter. I dag er de bare en tredjedel så mange som de var for 10 år siden. Scenene de har nå har de klart å holde åpne. Det går ikke med årets budsjett på 75 millioner kroner. Altså, vil man ha et byteater eller vil man ikke ha et byteater? Nå var det det teatret Oslo kommune fikk ansvaret for. Og jeg synes virkelig faen skjære meg at det skulle de ta ansvaret for også. Det er nesten umulig å leve under disse forholdene, men det skal vi noe greie også hvis vi bare hadde et håp om at vi liksom fikk holde oss på det samme nivået. Men når de reelt begynner å skjære oss ned, så har vi ikke en sjans. Oslos kulturbyråd Torger Ødegård kan ikke love penger til å redde Centralteatret. Vi har foreslått 75 millioner kroner til Oslo Nye Teater. Det er nøyaktig det samme som vi foreslo i fjor. Altså, Oslo har et stort kulturbudsjett. 1,7% av kommunens totalbudsjett går til kulturformål, og vi har mange forpliktelser. I dag legger Oslo Nye frem en ny strategiplan for kulturbyråden. Blir ikke den godkjent, spøker det for Centralteatret. Per Christian Ellefsen vet hvor viktig scenen har vært for ham. Det var en liten forestilling som skulle gå en 30-40 ganger. Dramatisering av en bok. Gjort på Centralteatret, regi Oslo Nye Teater. Den het Elling og Kjell Bjarne. Og den påminnelsen kom om hvilket stykke som ble født på Centralteatret, kom fra skuespiller Per Christian Ellefsen, og reporter var Christian Baasrød.